Da er spørsmålet hvordan finne fellesnevner? Eller kanskje mer nøyaktig, hva er det vi egentlig gjør når vi finner fellesnevner? Fellesnevner til to tall. Det er egentlig noe som heter minste felles multiplum. Og det er et litt sånn artig navn. Men det betyr egentlig, jeg skal vise meg et eksempel her. Hvis vi ser en fjerdedel pluss en tredjedel. Og det er plussrekning, så her må vi finne fellesnevner, som vi husker, forhåpentligvis fra forrige video. 4 og 3. Minste felles multiplum til 4 og 3. Det er det lavest mulige tallet, minste mulige tallet, som finnes både i 4-gangen og i 3-gangen. Men tallet må finnes både i 4-gangen og i 3-gangen. En måte å gjøre det på da, så lenge tallet er greie, det er å skrive opp alle tallene i 4-gangen. Nedover. 4, 8, 12, 16, 20, 24, og så videre nedover. Og så gjør vi det samme med 3-tallet. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, og så videre. Så du må være litt stødig i gangetabellen for å kunne gjøre dette ganske greit. Da er alle tallene, i hvert fall de første 6 tallene i 4-gangen, og de første tallene i 3-gangen. Minste felles multiplum, som da er egentlig den minste mulige fellesnevnen, lavest mulige fellesnevnen, det er det første tallet vi støter på som finnes i begge de rekkene her. Og da er det egentlig bare å begynne å lete. Hva tal finnes i begge rekkene? Da ser vi ganske fort at 12 finnes i begge rekkene. 12 er både i 4-gangen og i 3-gangen. 12 er delt med både 4 og 3. Da kan 12 fungere fint som en fellesnevner. Og siden det var det første tallet vi støtte på i begge de to rekkene, så er det minste felles multiplum. Skriv her forkortelse bare minste felles multiplum. Det er 12. Men her finnes også flere mulige multiplum. Altså her er flere tal i 4-gangen og 3-gangen som er felles. Vi kan fortsette litt nedover her. I 3-gangen, 24 er det neste, og det ser vi finnes i begge to. Og det er ikke tilfeldig at det er det dobbelt av 12 da. Så 24 er også et multiplum. Og derfor kan 24 fungere helt fint som fellesnevner i det regnestykket her oppe. Men det er 12 som er det minste felles multiplum. Og da er det praktisk og litt greit å ha et så lite tal som mulig som fellesnevner, fordi det blir litt enklere å rekne med. Det er fullt mulig å rekne med 24 som fellesnevner, men 12 er et lavere tal. Det er derfor vi kaller det minste felles multiplum. Det er det laveste mulige som går an å bruke som fellesnevner. Annet eksempel, hvis det er for eksempel 2/8, og så minus kanskje 1/5. Så finner vi fellesnevner her. Fellesnevner blir ofte forkortet til FN. Fellesnevner, hva den kan være? Da gjør jeg på samme måte som her borte og kladder litt. Jeg skriver opp tallene i 8-gangen. 16, 24, 32, jeg flytter litt nedover her. 40, 48, og så videre. Så gjør jeg det samme med 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Og da ser vi at jeg kom til det første tallet, som finnes i begge rekken her, det var 40. Så da er det minste felles multiplum. Og egentlig det som funker best som fellesnevner. Det er minste felles multiplum. Hvis jeg hadde fortsatt nedover her, så hadde jeg kommet til flere mulige multiplum. For eksempel det dobbelte av 40, som er 80. Og så videre. Så å skrive opp tallene i 8-gangen og 5-gangen til de nevnerne du har i reknestykket ditt, det er en veldig fin måte å finne fellesnevner på. Vel å merke så lenge tallene er ganske små.
Så lenge tallet er så små at du klarer å gjøre det her i hodet, med hoderegning. Du må være ganske stødig i gangtabellen. Hvis tallene er veldig store, så blir dette her litt vrient, og iallfall veldig tungvint å ta litt tid. Da finnes det andre metoder der du kan regne det fram til den beste mulige fellesnevneren. Men så lenge tallene er greie, så er dette en fin metode. Og ikke minst så viser den veldig tydelig hva det er du faktisk gjør på. Ok, da lykke til med rekninga.